Hei folkens, og en riktig god morgen. Startet dagen tidlig med å stige opp. Skal bli med kjæresten på jobb. Skal på medløs. Jeg håper alle har en fin dag. Sånn. Da er det onsdag, og i de to dagene her, to-tre dagene, så skal jeg tømme meg. Jeg skal på koloskopi, og da er det at den to dager skal ikke et. Eneste den skal drikke, det er laksabon. Det er noe unnskyld ordet. Jeg skal drikke 4 liter. Har nå startet med, sikkert snart tok 1 liter. Og det tar på, og du sprenger du bare på do, og nei, så får jeg vente og se hva som skjer. For så på møte med kirurg om en liten måned. Her er en robot som driver og tørker støv. Det er kjekt. Sparer jeg for mye tid og energi på vasking. Så nærmer seg på vask da, folkens. Tenk det. Det blir trivelig, ja. Vaskkyklinga. Skal ikke få se hva jeg deler med her da. Her er det skvipe jeg skal drikke. Laksabol med saft, med mandarinsmak, måtte jeg ha vatten på i nasiklipp. Det er så hæsle smak og lukt. Det er forferdelig. Har ikke jeg hatt en klipp på, så er spydd. Og vi ser på hos Martin, mens vi holder på med det. Da er det på tide igjen å ta den dritten og drikke den. Så da gjør vi oss klare. Det ser veldig rart ut, jeg vet det. Litt saft, sånn at det ikke kjenner smaken. Så det driten her. Så, skål! Det er helt fredag. Det er koloskopidag. Drukket sånn laksabon for å tømmes i 2 dager nå. Hvor slapp og sånn det blir null energi. Mamma blir med til sykehuset i dag. Vi vil se hvordan resultatet det blir. Snakkes vi.